Hei, jeg heter Kaja. Jeg går landsdekkende ballettlinje i dans på Edvard Munch videregående skole. Jeg valgte det fordi jeg elsker å danse, og fordi jeg hadde lyst på muligheten til å kunne utfordre og utvikle meg selv som danser, samtidig som jeg fikk studiekompetanse. Danseundervisningen er veldig variert. Vi har jo både jazz, ballett og moderne. Mitt favoritt dansefag er jazz, fordi det er det jeg har drevet med lenge. Og da får jeg muligheten til å jobbe veldig teknisk, samtidig som det er stort fokus på formidlingsevnen. Og så synes jeg bare det er veldig gøy. Dansegjengen på Edvard Munch, den er veldig tett. Vi blir veldig glad i hverandre. Vi har jo både en streetlinje og en landsdekkende linje. Men det som er fint er at i de andre skolefagene så er klassene samlet. Og da er jo alle sammen i en klasse. Og en annen ting som jeg også synes er veldig kult er at første, andre og tredje klasse er på en måte på lik linje. Det har ikke så mye å si hvilke trinn man går i. Alle er liksom dansere. Vi er en og samme gjeng.